tilbake til møbelfabrikken, altså et annet sånn punkt som også har kommet opp, jeg vet ikke om noen andre også har spurt om det også, men det er jo også litt pussig da, som AP-politiker og eier av Schappa, at det også en stor del av kundene, jeg vet ikke hvor mye, men stor del av kundene jo også det offentlige som kjøper da møbler. Og det så det, på toppen av det hele, at hvis det da det offentlige, for eksempel et kommunalt innkjøp fra en Arbeiderparti-kommune, så det jo litt sånn umusikalsk, det ikke det, at at Arbeiderpartiet, skal vi se, som styrer kommune, kjøper inn møbler som blir brukt i utrommet, eller innrommet, eller som det eksteriøret, interiøret, ikke vet jeg. Men som da altså, at det noe litt umusikalsk med at det en næringsminister selger møbler til Arbeiderpartikommuner, eller det offentlige da, det ikke det? Det offentlige kjøper inn varer og tjenester for 740 milliarder i året. Jeg ikke kommunist eller planøkonom, så jeg veldig for at vi har et lønnsomt privat næringsliv. Og det veldig viktig at vi har private bedrifter som kan konkurrere om å tilby produkter og tjenester til det offentlige. Og så har vi jo anbudsregler da, heldigvis. Nå er vi ferdig med å lage en ny lov om offentlige anskaffelser, og den skal jo bidra til at det konkurranse. Og det betyr jo at bedrifter som ønsker å levere til det offentlige må jo konkurrere da, på pris og på kvalitet og på miljø og på levering og på det som den offentlige innkjøperen stiller opp. Og dette jo veldig transparent i Norge, så de som ønsker innsyn i offentlige anbudsprosesser kan jo få det. Og sånn må det være. Det er veldig, veldig, veldig viktig. Men hvor stor del av omsetningen som kommer fra typ offentlige innkjøper? Nei, det vet jeg ikke. Nå har jeg ikke vært i Vestre på en veldig god stund. Men selskapet har jo både offentlige og private kunder. Det jeg vet... Er det anslaget, sånn typ? Nei, det vet jeg ikke. Men det jeg vet er at 80% av omsetningen er jo eksport, da. Så nesten alt er jo til kunder som ikke er i Norge. Og så er det norske kunder også, og så er det mange aktører som konkurrerer, og sånn må det også være. Men vi må ikke gjøre det sånn at det suspekt å drive bedrift i Norge, eller at det suspekt å tjene penger, eller at det suspekt å delta i offentlige anbudskonkurranser. Da vi vel mer over i konspirasjonsteorier, tror jeg. Og jeg veldig for at vi har et privat næringsliv i Norge som konkurrerer, og som tilbyr det beste de har, og at de beste vinner. Sånn må det være. I en blandingsøkonomi som vår. 80% eksport, hvor er det hvilket land er dere selger mest til? Altså da jeg var i Vestre, og nå er det som sagt 2 år siden, så var jo USA på veldig rask vei oppover. Det var en beslutning vi liksom tok. Tyskland, andre europeiske land også. Mm. Jeg overtok familiebedriften da jeg var 25 år, og da var den i Norge og ganske liten. Og jeg var 25 år, veldig utålmodig og sånn, vekst, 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 dette må vi ta ut. Mm. Så jeg hadde en veldig klar mål med en gang om at her må vi liksom bygge en vekstmaskin og vi må ta det ut, så omsetningen ble mangedoblet da jeg var der, og nå tror jeg de har vokst enda mye mer, de klarer seg bedre uten meg enn med meg, for å si det sånn, det gøy å se. Og da det jo først og fremst eksportmarkedet, da, fordi det selvfølgelig det største, og jeg tror det stor etterspørsel etter norske kvalitetsprodukter i utlandet. Så jeg mener, det bra, vi må heie på eksportbedrifter som lykkes ute, da, og heie på bedrifter som tjener penger. Definitivt, definitivt. Så det jo, det flott, det det som bidrar til å finansiere velferdsstaten og veldig mye annet. Er det ikke helt rått også at nå som krona så lav, så går jo eksporten så det suser etter også? Nei, det spørs litt hva du driver med da, fordi at en del av eksportbedriftene... For dere selv, da. Ja, men du vet, en del av eksportbedriftene er jo avhengig av import også, innsatsfaktorer som man kjøper ute, men de gangene når vi har svak kronekurs sånn som nå, så klart direkte for fastlandseksporten, så øker det konkurransekraften. Importen blir jo dyrere, og derfor så er det jo en mål for enhver økonomisk politikk at i hvert fall kronekursen er noenlunde stabil. Da. Og så vet vi jo at når det tider som nå med veldig stor uro i internasjonal økonomi, vi har som sagt inflasjon på hele den vestlige halvkule, stor usikkerhet, så søker også markedene litt mot større, mer robuste valutaer. Så vi ser også at svenskene har hatt et fall i sin valuta, og andre mindre økonomier har jo det. Det henger også litt sammen med olje- og gassprisen, som har vært mer volatil. Og så får vi håpe at dette stabiliserer seg litt. Det ikke noe, vi vil helst ha en mer stabil valutasituasjon i Norge. Ja, det er jo...